Det vi fortsatte med det å tegne med Turtle I Python-programmering. Så når du har logget deg inn på It's Learning, så finner du et par nye ting på startsiden der. Finn en liten artikkel om Turtle. Og hvis du klikker på bildet, så kommer du inn på repl.it. Der kurset befinner seg. Og hvis du ikke har gjort det, må du lage deg en bruker. Og så må du rulle deg inn I kurset. Så når jeg har gjort det og logget meg inn som lærer her, kan jeg trykke på student. Jeg vil se det sånn som dere gjør. Så står det da Classrooms her. Og her skilper jeg deg igjen, 9910 Turtle. Klikker jeg på den. Så ruller jeg litt ned. Så står det Assignments, altså oppgaver. Og den første tegner et rektangel, 01. Og det oppgaven helt ned til 10 her. Tegner et rektangel. Da kommer det her oppsettet med 3. Deler I vinduet, så ser du oppgaven til høyre her. Jeg har skrevet den på norsk nå. Målet her å tegne et rektangel med Turtle I Python. Programmeringen foregår I det vinduet som står øverst til venstre her. Jeg har skrevet inn kode. For å få startet opp. Når vi starter opp programmet, eller programmeringen, så skriver vi alltid den første kommandoen. From Turtle import, og så asterisk. Da importerer man Turtle-biblioteket, som brukes til å tegne. Så hvis jeg skal lage en strek som går bortover, så skriver jeg bare forward, og så parentes 100. For eksempel 100 piksler bortover. Så hvis jeg trykker på run der, så ser du at den lager en strekk. Så har jeg satt inn en til kommando som heter right90. Så ser du denne pilspissen her. Den vrir seg fra å gå og peke rett mot høyre til å peke rett nedover. Så det en oversikt over de viktige kommandoene som du får bruk for når du skal programmere. Shape figur, skift figuren som tegner. Jeg kan vise hva som skjer hvis jeg skriver inn der shape figur. Det kan jeg gjøre her oppe. Da kan jeg skrive. Ja, lag en rett strekk, det skal jo stå rett over der. Trykk på firkanten. Og så skift til skilpadden. Så kommandoen for å få den pilspissen til å bli en skilpadde, den sånn her, shape. Så, parentes, gåsøye, turtle. Hvis jeg nå kjører programmet, ser du at det ikke pilspiss lenger, men det litt av skilpadde som driver å tegne her. Speed-tall. Sett animasjonsfarten til tall. Den har jeg vel ikke brukt her, men hvis jeg legger inn en kommentar til her I vinduet. RepTurtle også. Sett tegnefart. Den bare speed. 2 kan være greit. Da går det passelig sakte til at du ser ting. Ser du at det animeres. Forward-tall, det vil si at den beveger seg fremover så langt. Den veien som pilspissen eller nesa på skilpadden peker. Backward-tall,
Da går skilpadda bakover med rumpa først. Right tall, det har vi brukt her nede. Right 90. Right og left, det blir brukt til å snu nesen på skilpadden eller spissen på pilspissen. Så jeg skriver en right 90, så snur skilpadda 90 grader. Du ser at den tar en høyre sving og peker nedover. Hvis jeg hadde skrevet left 90, så hadde den pekt oppover. Den sender. Så peker den oppover i stedet. Så det de kommandoene du trenger for å tegne et rektangel her. Så din oppgave er da å lage et rektangel som ser omtrent sånn her ut etter at du er ferdig å tegne. Og det er den første oppgaven i Turtle-programmet.